Kjære alle sammen, velkommen til prisutdeling. Jeg heter Kjersti Løken Stavrum, og jeg styreleder i Norsk Penn. Og skal ikke ta dere gjennom kvelden, for det skal klare seg selv, men jeg er en av de som skal få lov til å gratulere Shabana med Ossietzky-prisen. Ossietzky-prisen har vi delt ut i mange år i Norsk Penn. Den er oppkalt etter Carl von Ossietzky, en mann som varslet verden om Hitler-Tysklands våpenopprustning i mellomkrigstiden. For det fikk han Nobels fredspris, men den fikk han aldri komme og hente. Han døde i fengsel, og er sånn blitt et av de sterke symbolene på betydningen av ytringsfrihet, og en påminnelse om hvor høy pris noen betaler for å ha benyttet seg av den friheten. Ossietzky-prisen deler vi alltid ut på fengslede forfatteres dag. Og det innebærer at vi alltid starter dette arrangementet med en påminnelse om de fengslede forfatterne som vi har et særlig fokus på akkurat nå. Og det er lederen av komiteen for fengslede forfattere som skal ta dere gjennom det. Men jeg vil også si at Shabana er på vei. Hun er på vei i taxi, og jeg tenker at når hun kommer så tror jeg vi er alle i rommet lyst til å løpe og gi henne en klem. Men det vil jeg be oss om ikke å gjøre. Så vi får prøve å holde begeistringen tilbake, og så tar vi det etter hvert. Men nå er det altså Dag Larsen som kommer opp på scenen og forteller oss om de fengslede forfatterne som Penn International og Penn Norge derfor har et særlig fokus på. Vær så god, Dag. Takk, Kjersti. Vi arbeider gjennom Penn International, som følger opp 700-900 tilfeller årlig av forfattere som løper en betydelig risiko. De fire vi har valgt ut i dag skal vi begynne med en forfatter fra Zimbabwe, Tsitsi Dangarembga. Hun er prisvinnende forfatter, dramatiker og en av dem som stiftet Penn Zimbabwe. Hennes debutroman Sissi Tambo ble kåret i 1988 som en av de 100 mest innflytelsesrike romanene gjennom tidene. Og romanen hennes The Mournable Body ble kortlistet til Booker Prize i 2020. Hun er også representert i Framtidsbiblioteket her i Oslo i Deichman. Dangarembga ble arrestert i juli 2020. Under en fredelig demonstrasjon mot styresmaktenes korrupsjon. Hun ble løslatt mot kausjon, men i en dom i september samme år ble hun ilagt bot og midlertidig fratatt passet. Dommen innledet en prosess som endte med at hun 29. september i år ble dømt til 6 måneders fengsel og en bot tilsvarende 3 måneders fengsel. Hun har anket dommen til høyesterett i Zimbabwe. Myndighetene i Zimbabwe slår ned på og forfølger dem som protesterer mot korrupsjon og maktmisbruk blant regjeringsmedlemmer og ansatte i stat og styringsverk. Norsk Penn krever at alle tiltaler mot Dangarembga frafalles. Den neste er José Rubén Zamora Marcoín fra Guatemala. Kaller han bare Zamora. Er en velkjent journalist, grunnlegger av 3 av de mest kjente avisene i Guatemala og Mellom-Amerika. Han er også en av de sterkeste kritikerne av president Alejandro Giammattei og hans regjering. Zamora har gjennom flere tiår avslørt korrupsjon i offentlig og privat sektor, og i like lang tid blitt truet og trakassert på grunn av sitt journalistiske arbeid. Få dager etter publiseringen av siste avsløringer om korrupsjon blant tidligere og nåværende regjeringsmedlemmer, ble Zamora 29. juli i år arrestert og fengslet. Samtidig ble hans bankkonti stengt, og en av avisene ble inntatt av politiet. Norsk Penn krever at Zamora løslates straks, og at alle anklager mot ham frafalles. Så har vi Server Mustafayev. Han er en av 15 ukrainske forfattere og journalister og menneskerettighetsaktivister som nå er fengslet på politisk grunnlag i Russland og i det okkuperte Krim.
Mustafayev er krimtartar, journalist, menneskerettsforkjemper og grunnlegger av Crimean Solidarity i Russland, det russisk okkuperte Krim. Det er en menneskerettighetsbevegelse som oppstod i kjølvannet av en kraftig økning av politiske fanger og journalister i etterkant av den russiske okkupasjonen i 2014. Organisasjonen som består av aktivister og journalister spiller en svært viktig rolle med hensyn til både å gjøre befolkningen på Krim og det internasjonale samfunnet oppmerksom på menneskerettighetsbruddene som begås av russiske myndigheter på Krim. I mai 2018 ransaket FSB hans bolig og tok fra ham pass og alt mulig annet og tok ham med til FSBs hovedkvarter i Simferopol. Siktelsen mot ham ble utvidet i februar 2019 til å være konspirasjon for å ta makten med vold, og rettssaken mot ham begynte i september i Rostov-on-Don samme år. Til tross for at Mustafayev ble syk flere ganger under rettssaken, så ble han nektet medisinsk hjelp og tvunget til å stille i retten. Tiltalen bestod av falske anklager, og rettssaken innledet en rekke grove brudd på anerkjente juridiske prosedyrer. Han ble dømt til 14 år i straffeleir, en dom som ble opprettholdt av en militær domstol i Moskva, til tross for at slike domstoler i henhold til menneskerettighetene ikke skal føre sivile saker. Han soner nå dommen langt fra sin kone og fire barn og sitt hjem i Krim. Norsk Penn krever at han løslates umiddelbart. Narges Mohammadi fra Iran er en iransk forfatter, journalist og menneskerettsforkjemper. Hun er æresmedlem av Norsk Penn, og hun er også æresmedlem av Pennsenteret i Danmark, Belgia og Sverige. Mohammadi er tidligere nestleder og talsperson for Defender Human Rights Center i Iran, som for øvrig ble stiftet av blant annet Shirin Ebadi, som fikk Nobels fredspris i 2003. Mohammadi har særlig markert seg i arbeidet mot dødsstraff og for kvinners rettigheter i hjemlandet i Iran. Etter å ha sonet 5,5 år i fengsel ble Mohammadi løslatt i oktober 2020, men kort tid etter siktet iranske myndigheter henne for ytterligere to saker. I tillegg til de 12 arrestasjonene hun er blitt utsatt for, er hun blitt utestengt fra politiske aktiviteter og pålagt et reiseforbud fra Iran. Hun sier, årsakene til at jeg blir fengslet igjen og igjen er åpenbare. Intervjuer med media utenfor Iran. Jeg har snakket åpent om seksuell trakassering og overgrep i fengsel og isolasjonsceller, og selvsagt min tilknytning til Defenders of Human Rights Center i Iran. Som følge av de umenneskelige forholdene i fengsel samt mangel på nødvendig medisinsk hjelp, har Mohammadis helse forverret seg kraftig i vinter, og hun ble innlagt på sykehus for å gjennomgå en nødvendig hjerteoperasjon, men allerede i mars ble hun fraktet tilbake til fengsel, der hun fremdeles befinner seg, og soner en dom på i alt 10 år og 150 piskeslag. Hun får heller ikke ha kontakt med ektefelle og deres to barn, som bor i eksil i Paris. I de korte periodene hun har vært ute av fengsel, har hun skrevet to bøker og laget en dokumentarfilm med titelen «Hvit tortur», som tar for seg den utstrakte bruken av isolat som straff i iranske fengsler. Norsk Penn krever at Narges Mohammadi løslates umiddelbart. Takk for oppmerksomheten.
veldig kort innpå for å forklare at Petter Simonsen, altså kjæresten til Shabana, som skal synge sammen med dette bandet her, han ute og tar imot Shabana. Så vi bare venter på hedersgjesten, og så kan vi småprate. Ja. Thank you.
Jeg er litt sånn klønete med å finne ut av det nye. Hvordan skal man stå og gå og sånt? Men hallo! Ja. Så fantastisk. Tusen, tusen takk, du pen. Jeg skal bare si noen veldig korte ord. Fordi at den sangen dere skal få møte nå, det var den sangen jeg første gang så Petter og hørte han synge for meg, og det var da jeg tenkte at, oi, det her har jeg møtt full pakke. Dere kommer til å skjønne det når han begynner å synge, men før vi møter denne sangen, så vil jeg også si til dere at, som jeg sa til Lan nå da, samboeren til min kjære storebror, at det er lov å smile! Og jeg vet at, at denne reisen og denne sykdommen og dette håpet, ikke sant, det preger meg, og det ser dere. Men jeg er meg, vi er oss. Vi er jo det, det er jo det som er inni her. Og det er, livet forandrer oss. Livet preger oss. Det er det dere sier, og det kan være litt sjokkerende, men jeg skal vite det at jeg er her. Og jeg kunne ikke vært et bedre sted i kveld enn sammen med dere, så tusen takk. Skal vi starte? Ja, vi starter! Illumination heter sangen, og er et gammelt indisk mantra. Ære for guden Shiva, og til ære for Shabana. Oh.
da vi fant ut at Ossietzky-prisen for 2022 skulle gå til Shabana, så følte vi at vi hadde dårlig tid. Så vi var ganske raskt ute med å fortelle den nyheten, som ble også helt overmåte godt mottatt. Og vi var veldig fornøyd med det. Og så ble vi veldig engstelige. Så tenkte vi da at vi må få delt ut den prisen. Ikke minst fordi den også innebærer en liten summe penger, som vi tenkte at du hadde nytte av, og det var du i grunn enig i. Så da dro vi langt og lengre enn langt for å komme fram, og den prisutdelingen den har dere sett videoen nå. Og vi gjorde det jo også fordi vi var redd at vi kanskje ikke kunne være her den 15. november. Men nå er vi her, og du er her. Og du er her på en måte, tenker jeg da, som et bonusmateriale. Og det har du egentlig alltid vært. Det er det du har vært. Du har vært et bonusmateriale for oss. Så nå skal jeg lese begrunnelsen som styret i Norsk Penn da har formulert for hvorfor vi gir Ossietzky-prisen til Shabana. Shabana Rehman har beriket den norske offentligheten med humor, satire og klokskap i flere tiår. Som skribent, aktivist og kunstner har hun vært en viktig og modig utøver av ytringsfrihet på kreativt og oppsiktsvekkende vis. Derfor får Rehman Norsk Penns Ossietzky-pris for 2022. Religionskritikk er en viktig del av ytringsfriheten. Stand-up-komiker, skribent og dramatiker. Shabana Rehman har alltid vært en modig stemme i Norge mot religiøs undertrykkelse og æreskultur i nesten en generasjon. Hun har banet vei for større åpenhet om vanskelige spørsmål i mange år. Hun har skrevet flere sakprosabøker, blant annet boka Blåveis, som kom i 2009, og som handler om seksuelt misbruk fra tillitspersoner og veien ut av et voldelig forhold. Som stand-up-komiker har Rehman utfordret samfunnsforhold på nye måter. Hun har dessuten ønsket å utforske og dokumentere hva som provoserer og hvordan. Da hun overraskende løftet Mulla Krekar i 2004, ville hun snu maktforholdet mellom seg selv og en religiøs autoritetsperson. Det klarte hun. Da hun blottet baken på scenen og malte det norske flagget over hele kroppen, vil hun både vise at alle kvinner eier sin egen kropp, og hvilke reaksjoner det skaper. Og reaksjoner, det ble det. Shabana Rehman har ført et kompromissløst forsvar for satire. I store og små saker har hun stått opp for seg selv og andre, om det er støtte til andre komikere eller skolerevyen på Stovner. Innsatsen for dyrevelferd de siste årene har vist den allsidige tilnærmingen som hun har til arbeidet for rettigheter. Ytringsfriheten har kostet Shabana Rehman mye. Også Shabana Rehmans familie er blitt angrepet på grunn av hvordan hun har brukt sin ytringsfrihet. Shabana har vært en prinsippfast stemme for at alle er født fri. Og gjennom sitt virke har hun derfor banet vei for at andre og nye med- og motstemmer har kunnet trå inn i den offentlige debatten. Vi i styret i Norsk Penn, vi mener at Shabana er en verdig mottaker av Ossietzky-prisen på grunn av sin særlige og særegne innsats for ytringsfriheten og for vårt ytringsrom. Tusen takk skal du ha, Shabana, for det bonusmaterialet du stadig er. Og nå skal jeg gå ned og hente blomstene. Så altså, her har sekretariatet funnet de mest fargerike blomstene som finnes i hele verden, og det er forskjellige farger, så det får du. Du har jo da fått både trykket og prisen tidligere, men nå får du også Norsk Penns, eller boken som er laget i anledning Norsk Penns 100-årsjubileum. Der er du, hva skal jeg si, en viktig historie, for der åpner du det nye tusenåret. I januar 2000, da sto du naken
i Dagbladet med det norske flagget påmalt, og som sådan dokumenterte du at nå var det nye tider. Denne tid, hvor frihet aktes lite, kan det være godt å vite at vi har fostret her på hjemlig mark en frihetshelgen større enn Jeanne d'Arc. Hun er av dem hvis nese det er ben i, for hun er født prinsipielt uenig. Hun har, fordi hun var så vrang og vrien for en evig liv, i folkepoesien, og sjelden var en dame som var trassig, så eventyrlig trassig. Hun lot seg ikke engang overmanne, da hun beholdt med hodet under vannet. Da var det bare fingrene som talte, for hun stakk hånden opp, og hånden talte. To fingre dannet klippene en saks, så drev hun opp mot strømmen, som en laks. Og over fossen lå hun samme aften i suveren protest mot tyngdekraften. Hun holdt på sitt. Hun er en bedre del av det jeg kaller Norges folkesjel. Hun er vår adel. Hun er frihetsdrømmen, hvis norske navn er kjerringa mot strømmen. Hun er av dem jeg gjerne skulle kjenne. De beste blant oss er i slekt med henne. Hei alle sammen. Jeg heter Morten Traavik. Jeg er en venn av Shabana. De rette ordene, Shabana. De rette ordene. De rette ordene er ikke alltid de som gir mest mening. Så jeg skal prøve å finne de ordene som gir mest mening. Når jeg snakker til deg, her. Jeg og du har jo blitt veldig nære hverandre de siste årene. Gjennom et eller annet slags gjenkjennelse, tror jeg man kan si. Jeg må forresten si at du ser jævlig bra ut i kveld. Du ser ut som Maria Callas krysset med en fugl. De kjenbeina der. Vi har begge en viss erfaring med å så stormer. Noen av dem har vi sådd selv, og andre har vi fått kastet etter oss. Og vi vil gjerne begynne med bare et kort lite eksempel fra mitt eget liv, der jeg møtte meg selv i døren her forleden. For jeg er som du, en som fokuserer best under press. For det er også noe sånn som jeg kjenner deg. Du er en helt spesiell blanding av sommerfugl og angrepsdrone. Og noe jeg har tenkt mer og mer på i det siste, det etter hvert som jeg har blitt kjent med deg, og etter hvert som du har blitt kjent med meg, det er at når du ikke har en storm, så flagrer du i vei som en sommerfugl, hit og dit. Og når du får en storm, så fokuserer du som et jagerfly,
og blir en nærmest uødeleggbar kraft. Og så blir du en sommerfugl igjen. Det føles jo litt som en sånn konfirmasjon eller en sånn her bursdag å stå her. Det er litt merkelig. Det er et format ikke du og jeg har prøvd før. Men jeg synes også det er veldig fint å være her i en sånn sammenheng, som er en sammenheng som er deg verdig. Og et forum og en organisasjon som er verdig det som er ditt verk. Og det er kanskje i verket jeg og du har funnet den dype samforståelsen som vi har. For det har vi, faen meg. Det er at du er en, kanskje et aspekt ved deg som, det er derfor de har bedt meg da, om å løfte litt fram. Du er en kunstner, med en kunstners blikk på tilværelsen. Og noe av det som, hva er det som skiller kunsten ifra politikken, ifra holdningskampanjen, ifra propagandaen, ifra kommentarfeltene? Det er at kunsten, den har flere tanker i hodet på en gang. Og den ber deg ikke velge hvilket budskap du vil ta med deg. Og i nesten alt du har gjort og utmerket deg med, uansett hvor planlagt det var, for den kunsten som er ordentlig bra, den er alltid litt større enn oss selv. Også de spontane mullaløftene dine. Du sier i hvert fall at det var spontant. Jeg velger å ta deg på det ordet, i hvert fall i denne sammenhengen. At den kunsten og de ytringene som virkelig er store, de er alltid litt større enn den som sier de. Og det er et prinsipp som jeg ser mye av i det som du har gjort. En annen ting som jeg ikke ser i deg, jeg ser ingen bitterhet i deg, Shabana. Og det for en som også er en glad i å krangle, så møter man av og til seg selv i døren og ser at han holder på å bli det som han krangler med eller mot. Han holder på å bli spist av sitt eget prosjekt. Og jeg har møtt mange dissidenter og ulydiuser og uenighetsentusiaster som hele tiden vipper, og noen vipper over og blir det de selv kritiserer, det de selv hater. Og der jeg møtte meg selv i døra på for bare en uke siden, jeg holdt på, plutselig så jeg at nå er jo jeg nesten det som jeg tror jeg ikke vil være. Men jeg ser ikke den bitterheten i deg. Det jeg ser i deg er, uansett nesten hvor du har stått, så omfavner du det som jeg kaller dialog, som er å bryte seg med hverandre med et smil om munnen og et glimt i øyet. Så du er en kunstner. Jeg kaller deg min kollega. Og det vet du jo. Nå begynner sikkert tiden å løpe ut, og det er flere som skal si noe. Jeg har bare lyst til å si, med et godt gammelt sanskrit ord, som har mange forskjellige tolkninger, men den tolkningen jeg liker best, det er at lyset i meg gjenkjenner lyset i deg. Men først, jeg kan jo ikke gå uten å liksom skape litt grann ubehag her, så jeg vil komme med en liten formaning. Og jeg snakker i presens, for du er jo ikke ferdig å jobbe sammen. Vi skal jo jobbe sammen i Kristiansand om 10 dager. Ja da, Petter, du er med også. Du kan bare prøve deg, finne på noe annet før det. Men til alle oss som er her, vi skal faen meg ikke gjøre noe helgen ut av Shabana. For hun har vært mye mer enn det. Ok? Når du gjør en helgen av folk, så slutter de å være farlig. Så det er vårt felles ansvar. Uansett hva som skjer. Men nå er du her. Og lyset... Og lyset i meg gjenkjenner lyset i deg. Nærmest ikke bare.
Hallo alle sammen. Jeg er barndomsvenn av Shabana. Jeg tror jeg velger å stå sånn. Kjære Shabana, Shobo. Og så vet du det vi kaller hverandre på vårt felles språk, men det tror jeg ikke egner seg på trykk. Ref den sms'en som du sendte i dag. Uansett, gratulerer med nok en pris, min kjære venninne. Det sies at kjært barn har mange navn. Du er virkelig kjær, Shabana. Ikke bare for meg, men for ufattelig mange andre. Sikkert mange flere enn du selv er klar over. Vi har kjent hverandre så å si hele livet, Shabana. Vi var 5 år gamle da vi møttes. Første gang, og jeg har utrolig mange fine, morsomme, følelsesrike minner sammen som jeg alltid tar frem i ulike sammenhenger. Du betyr utrolig mye for meg. Shabana, du var alltid den lille jenta med kullsvart hår, kraftig skjelett, lange fingre og en herlig latter som smitter hvor enn du er. Du var sterk i hodet, uredd og prøvde deg på ulike ting, selv om du kanskje visste at det ikke var helt lurt. Shabana, vi kunne le så mye sammen til at vi slutt fikk kjempevondt i magen, og det var en helt fantastisk følelse. Du er en unik og fargerik dame. Det har du alltid vært. Etter at vi ble ferdig på ungdomsskolen, så sa du: «Arti, jeg har store ambisjoner med å bli Norges statsminister en dag.» Jeg var aldri i tvil at dette er noe du kunne få til dersom du virkelig ville. Du har alltid hatt sterke meninger, og så utrolig flott evne til å formidle det du føler og vil. Dette ser vi gjennom dine unike tekster. Du har hjulpet utrolig mange mennesker, og da refererer jeg til de bøkene dine blant annet, og Født fri, som var ditt barn. Jeg skal ikke, og heller ikke tillate meg å si at livet er tøft. Jeg føler det blir helt feil når jeg tenker på ditt liv, og hva du har stått i og står i. Det er helt umenneskelig. Jeg glemmer ikke den dagen i januar da vi fikk vite at du hadde fått alvorlig kreftdiagnose. Det var bare jeg og din søster som visste det da. Min verden raste sammen, fordi jeg visste hvor alvorlig dette var. Det var mange tanker som strømmet gjennom hodet mitt. Jeg følte meg maktesløs og visste ikke hvordan jeg kunne hjelpe deg best mulig. Jeg sendte deg sms'er hver dag og fortalte deg hvor høyt jeg elsket deg, og var der for deg uansett hva som ville skje. Etter noen måneder med cellegift kunne ikke sykehuset gjøre noe mer. Vi hørte at immunterapi kunne være en løsning. Det var da jeg tenkte på spleis kunne være til ekstra hjelp for deg. Vi ble overveldet av alle de rørende, flotte, varme meldingene vi fikk under spleiskampanjen. Og dette vitner om det jeg allerede visste. Du betyr utrolig mye for mange mennesker der ute. Ytringsfrihet står sentralt i Otsieski-prisen. Og det er nettopp derfor du fortjener denne prisen. Du er en som står opp for andre. Du er en som taler andres sak. Du er uredd for å si din oppriktige mening om noe uansett hva konsekvensene måtte bli. Du har fått en gave som gjør at du med enkelthet faktisk kan ta denne viktige rollen. Hvem vet, kanskje til og med de modige, uredde jentene som demonstrerer i Irans gater er motivert av deg. Faktum er, Shabana, at du er en veldig, veldig viktig røst. En røst som blir lyttet til, og som mange finner meningsfylt. Kult. Ja, det jeg finner en trøst i, er at jeg velger å tro at livet ditt er skreddersydd. Det har jeg sagt før. Og Gud skapte deg nettopp for den rollen du har hatt gjennom denne tiden. Du startet med en stor stemme fra du var liten, og det var ingenting som kunne stoppe deg da. Kreften stopper deg ikke i dag heller. Jeg er målløs og veldig imponert over hvordan du takler hverdagen. Du er positiv, du smiler og ler like høyt som du alltid har gjort når du har en bra dag. Selv i dag.
Jeg er ikke utlært å lære av dette hver dag. Jeg tar med deg i mine tanker når jeg har det tungt og vanskelig. Du setter livet mitt i perspektiv og gjør det lettere for meg, og jeg vil tro mange flere med hverdagen. Takk for at du er den du er, Shabana. Min kjære beste venninne og søster. Jeg har utrolig stor respekt for deg, og takknemlig for de hjerteskjærende og følelsesmessige bloggene, reportasjene og alt du deler med oss, som ingen andre gjør, føler jeg. Ja, du er helt unik. Fortsett å smile og være den du er, og nyt hvert øyeblikk med alle de du elsker. Vi er her for deg. Se rundt deg. Alle som er glad i deg. Jeg elsker deg, kjære venninna mi Shabana Shobo. Kjære slekt og venner, Kultur-Norge, resten av verden. Dette er mest til deg, Shabana. Takk. Vi har kjent hverandre i snart 40 år. Du kom inn i C-klassen på Nordstrand barneskole som en virvelvind. Og siden den gang har du fortsatt med å snu omgivelsene opp ned. Med nysgjerrighet, masse spørsmål hele tiden om hvorfor må det være sånn. Hvem har bestemt at det skal være sånn? Humor, rettferdighetssans, med kjærlighet og med mulla løft. Og for meg er du først og fremst en kjær, gammel venn. Du var en liten norsk-pakistansk jente med muslimsk bakgrunn, og jeg var en liten norsk jente med en veldig konservativ luthersk bakgrunn. Ikke dra på hyttetur hvis det er gutter med, det tar seg ikke ut. Ikke kysse en gutt før dere vet at dere er i et fast forhold og kanskje skal gifte dere. Slik var min bakgrunn. Mye til felles med din. Da Fadime ble drept i Sverige, tysk-kurdisk jente, i 2002 hun ble skutt av faren sin, startet du en frihetskamp her i Norge. Og så ba du meg holde appell sammen med deg ved det rosetoget du satte i gang på Jernbanetorget. Jeg var urolig, jeg var kjemperedd. Men det måtte sies. Religion skal ikke brukes til å kontrollere folk, sa jeg. Man skal få velge sitt eget liv, sa jeg. If you love somebody, set them free, sa jeg. Smittet av ditt vågemot. For jeg skjønte og jeg kjente hva du snakket om. Hvordan religion og kultur kan kneble og hemme livskraften vår. Og for å våge å utøve vår egen frihet, det er også noe man gjør. Det er ikke bare noe man har, men det er noe man kan gjøre. Det er liksom et verb. Da trenger man håp. Og man trenger litt fortvilelse. Man trenger å være sint. Så trenger man noen som ser og som tror på deg og forstår. Og sånn var du for meg. Du er en håpsbærer. Og derfor kirka ville ha deg til Olavsfestdagen i Trondheim. For at du viser hva håp er. Så møter du dine motstandere med interesse i stedet for fordømmelse. Og så har du sånn sterk analytisk evne. Så du ser spillet, du forstår hva som foregår. Selv om noen drar deg inn i deg, så har du liksom fugleperspektivet. Og du kan liksom fly rundt og se saken fra flere sider, som er helt utrolig kunst. Når man selv blir dratt inn i noe, så blir man jo ofte trangsynt. Så lytter du. Du tar tid til å lytte og forstå hva som skjer. Og du holder fast ved at kjærlighet og respekt er avgjørende for alle uansett. Og så er verktøyet ditt humoren. Vi vet at det er språket, og du fikk 6 i nynorsk på videregående. Så språket kan du, men det er pennen, og så er det humoren.
Og fanatikere har ikke humor, sa du. Og verden trenger derfor humor og kjærlighet. Og verden trenger Shabana fortsatt. Gratulerer med Osetskij-prisen. Jeg skal holde en liten tale på vegne av nevøer og nieser i familien. Jeg står sånn. Takk. Å vokse opp med en tante som forstår frihet, da er man heldig. Det gir oss, eller har gitt meg frihetsfølelse og ikke noe skam under min oppvekst. Jeg skal holde det litt kort. Jeg har følt motstand mange ganger i mitt liv også, for ting som du også har gjort, som barn har hørt da. Og da har jeg ofte ringt deg og søkt etter råd. Og da har jeg fått råd, og jeg har forstått, og jeg har følt meg trygg. Og jeg har skjønt at min tante kjemper for noe større enn det ikke alle forstår da, som jeg hang med da. Jeg får se, jeg vet ikke hvor mange av nevøene og niesene som har lyst til å komme opp på scenen nå. Har du lyst? De som har lyst? Så er det veldig fint å se veldig mange kjente fjes her, altså. Vi skal prøve å synge en en kjærlighetssang til livet, og som handler om å elske livet, som vi har lært av vår tante. Vår tante. Sorry. Ok, ja. Yeah. Yo dil se lage
bidro til en allergi. Hvis ikke du bye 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 bye. Anido. Sveine kan si at vi er utrolig stolte over å vokse opp og ha deg som tante. Vi er veldig glad i deg og gratulerer så mye med prisen. Når jeg ble spurt om å holde en tale for Shabana, så var jeg usikker om jeg skulle si ja eller ikke. Fordi jeg er vel en av de som griner mest. Så jeg var usikker på om jeg skulle få frem noen ord. Men jeg er så stolt av min søster. Og jeg har hatt veldig mye på hjertet som jeg har hatt lyst til å si til henne. Og det har ikke alltid vært lett å si noe til henne, for hun er så sterk. Hun viser ikke svakhet. Hun er alltid opptatt av å stå frem og kjempe for andres frihet, for antivold, mot forskjellsbehandling. Så det er mange ting som ikke har fått sagt til Shabana, så da tenkte jeg skulle benytte muligheten til det i dag. For hun er så sterk, men faktisk under født fristormen. Så da er det første gangen at jeg så henne svak. Jeg ringte henne, og uomtenksom noen ganger som jeg kan være, liksom, ja, hallo Shabana, hvordan går det? Og da sa hun, nei, det går ikke bra. Det er første gangen i hele hennes aktive liv jeg har hørt fra henne at det går ikke bra. Det var tøft. Fordi det handlet om hennes integritet, det handlet om tillit, og hun var langt nede da. Men det kom mye senere. Jeg har litt lyst til å trekke noen linjer helt tilbake. Fra vi var små, fra vi var yngre, litt om far, litt om hvorfor Shabana er så dedikert. Det er en del ting jeg har lyst til å si. Men først, Shabana er så glad i Bollywood. Jeg er så glad for at Danish og Nieser og Nøvøen, de sang en sang for henne. For jeg har også lyst til å ta en bitteliten sang til henne. Fordi når vi har kjørt til gården til Petter, det er lang reise. Det er som jeg tror Kjersti snakket om, at de kjørte og kjørte når de skulle gjøre prisen. Det er lang vei. Og da, ofte når hun har fått behandling på Majestua, så er hun sliten, så sier hun, Shakil, bare sett på noe indisk musikk, jeg har bare lyst til å høre sang. Jeg har ikke lyst til å snakke så mye, jeg blir sliten. Så har vi satt på noen sang, og så da har jeg kjørt, og hun har slappet av, vi har hørt på sanger. Hun har vokst opp med Bollywood, hun var glad i å danse, synge. Egentlig var en helt vanlig norsk jente som ville bare synge, nyte livet. Men så kom livet med sine brutaliteter som gjorde at hun hadde lyst til å bli en debattant. Hun hadde lyst til å skrike, hun følte ting på kroppen, hun ville si fra. Og det var overraskelse for oss familien. Vi visste ikke hvor alt dette kom fra. Den kreativiteten, den innsatsen, intelligensen, ikke det at vi andre er mindre intelligente, men den kreativiteten, ordforrådet, det var masse. Jeg var så imponert, jeg var så stolt, men sånn var det ikke i begynnelsen. Jeg var en konservativ gutt når jeg vokste opp, jeg var kontrollerende. For meg var det også veldig tøft
å se lillesøstra mi hånd i hånd med en gutt. Jeg var kanskje 16-17 år, 18 år. Og da får jeg sånn ansikt. Jeg var sint. Hun så det der hun står nede i T-banestasjonen på Youngstorget, nede i jernbanestasjonen. Da ser jeg med kjæresten. Og fordi jeg hadde jo vokst opp med de tradisjonene, at vi gutter, vi skal passe på jentene. Jentene skal ikke ha noe fy-fy seksualitet. Men vi selv kan det. Og det var denne, så, da jeg vokste opp, så skjønte jeg det at jeg forskjellsbehandler. Så jeg også ble moden etter hvert. Men da, når jeg så henne med kjæresten, og det var veldig lett, jeg har ikke noe pokerfjes, man så det at jeg var sint. Det som skjedde, kjæresten dukket opp på skolen min. Jeg vet ikke om vi har snakket om det, Shabana. Han dukket opp på skolen min med en bodybuilder. Han skulle banke meg. Hvorfor er du så stygg i trynet når jeg står der? Så sier jeg, vet du hva, dette burde du skjønne. Hadde jeg stått med søstra di, så hadde du vært like stygg i trynet. Nei, han skulle banke meg. Han sa han ville ikke ha noe av det. Så kommer denne bodybuilderen opp i ansiktet mitt. Jeg var tynn, veldig veik på den tida. Men jeg var sint, fordi jeg var broren. Jeg har rett til å være sint. Fordi hun skal ikke stå her sammen med deg. Men jeg så på han, ikke sant? Så jeg var klar til å slåss. Men så skjedde det noe. Så kom det en annen bodybuilder. Han kom og dyttet de to bort. Han sa, ikke rør Shakil. Vet dere hvem han er? Han er sønnen til kjøkkensjefen. Som jeg jobber med. Og denne kjøkkensjefen, sa han gutten, han har lært meg alt. Han er ryddig. Han er punktlig. Han har lært meg hvordan et kjøkken skal drives. Hvordan det skal være ryddig her. Han har lært meg i dag, jeg har fått meg jobb. Ikke rør denne gutten her, sa han. Så pappa var veldig ryddig. Veldig dedikert. Hvor har du det fra? Du har det fra foreldrene. De er arbeidsomme. Han hadde tre jobber for å kunne ta seg av oss. Og så sa han, to av jobbene har jeg for å ta meg av dere. Det tredje, da har jeg lyst til å ta en drink. De penger bruker jeg til drinkene mine. Det skal ikke gå utover dere at jeg drikker. Så vi hadde fantastiske foreldre. De tok seg av oss, de passet på oss. Han jobbet seg her, han hadde lært at her i Norge vi har muligheter, så han benyttet seg av mulighetene. Men han var så ryddig, så ordentlig. Men så kom denne kulturkrasjen. Når dere vokste opp, Shabana, da ble det vanskelig for han å være pappa. En av verdens mest kjærlige pappaer, som lagde mat på søndager, fordi han hadde jobbet på forskjellige norske restauranter. Han kunne lage fårikål. Han lagde mat på søndager, blant annet fårikål. Og så sa han, og så på mamma og sa, når mamma hvilte i sofaen, så sa han, dette er også et menneske. Hun må få lov til å hvile. Hvor har vi det fra? Vi har det fra foreldrene nå, Shabana. Men så ble det tøft for han. Når dere farget håret, når det gikk med hullete bukser. Det ble veldig vanskelig for han, fordi seksualitet, det hadde han lært av dette, skal ikke jentene drive med før de er gift. Så det ødela han. Og jeg så det spiste han opp. Da ble han voldelig. Da ble han mistet kontroll. Og for meg var det veldig vondt at vi havnet på krisesenter. Han satt hjemme. Jeg måtte gjemme unna knivene. Det var fare for at han kunne gjøre noe med seg selv. Og derfor jeg også ble en skribent etterhvert. Når jeg så mannsrollen, senere når jeg så religion som Renate snakket om, når jeg så hva mannsrollen, den giftige mannsrollen, gjør med oss, da begynte jeg å forandre meg. Fra å kontrollere jentene. Og det skal også si at jentene var sterke. De satte meg på plass. De sa at når du er kjæreste, hvorfor skal ikke vi ha kjæreste? Så jeg utviklet meg. Også samtidig når man studerer her, når man opplever antirasismen. Jeg var jo veldig imponert over antirasismen i Norge. Og jeg var selv en antirasist. Men så begynte jeg å tenke, men hva slags verdier har vi oss selv? Hvordan ser vi på det liberale samfunnet? Hvordan ser vi på de andre? Og da forstod jeg Shabana mye bedre. Når hun sto der med kroppsmalt i Dagbladet, det norske flagget, jeg var så glad at jeg hadde tatt den utviklingen, at jeg ikke isolerte henne. Jeg hadde lært hva hun, jeg hadde forstått hva hun jobber med. Jeg kunne ha vært en bror som brukte vold, eller trakk meg vekk fra deg. Jeg er så glad for at jeg ikke gjorde det. Vi vokste sammen. Og da, når vi kjører sammen, så den sangen der vil jeg synge for deg. Ikke pjær kan hama he, mojon ki ravani he. Livet er en kjærlighetssang. Det er en rytmisk bevegelse av bølger. Zindagi aur kuch bhi nahi, teri meri kahani he. Livet er ikke noe annet enn vår historie.
Så vi vokste sammen. Så det var så bra at da jeg også ble skribent, og jeg kunne støtte henne, fordi hun var tidlig ute, for det hun skrev for 15 år siden, det skriver jeg senere. Men hvorfor det? Det er fordi som en kvinne så kjente hun det på kroppen. Allerede som 14-15-åring, hun dro på diskotek. Andre pakistanske gutter sa til henne, hva gjør du her? Hvorfor skal du være her? Vi gutter kan være her. Vi kan danse med norske gutter. Men du skal ikke være her. Du reagerer, nei, norske jenter. Og gutter for den saks skyld. Ikke sant? Vi kan være frie. Men du kan ikke det. Og allerede da, som en 15-16-årig, så begynte hun å kjenne på forskjellsbehandlingen. Hvorfor skal jeg ha det sånn? Hvorfor skal jeg nektes? Og det var noe nytt for oss i familien. At hun sier ifra. Mamma har alltid sagt, nei, vi skal holde lav profil. Mamma sa, nei, jeg, fra å passe på mine småsøsken, så ble jeg gitt videre til deres far, da passet jeg på dere. Det er kvinnerollen. Shabana, men pass på henne, sa mamma. Hun har alltid stilt opp til slutt, selv om hun har hatt lav profil. Det har hun alltid hatt døra åpen. For far ble det vanskelig, men mamma holdt døra åpen. Og da ble det konflikt mellom foreldre også. Det er så vanskelig å dele seg mellom ektemann og barna. Det er så vanskelig. Man vil både passe på ektemann, og man vil passe på barna. Men hun stilte opp for barna. Hun tok imot all hetsen, all frustrasjon, men hun stilte opp. Hun holdt alltid døra åpen for oss. Så dette her, og så vil jeg lese et par ting som Shabana skrev for 15 år siden, og som jeg forstod senere. Jeg skal bare se. Dette vil jeg lese opp. Og så vil jeg vise at dette er ikke Shabana egentlig. Mange presenterer henne som hun er sint, hun er ekkel, hun gjør forskjellige ting. Men alt hun gjør av kjærlighet. Det er kjærligheten som ligger til bunn. Hun vil ikke ha forskjellsbehandling. Hun vil ha frihet. Hun vil ikke ha antivold. Og ikke noe kan demonstrere det bedre enn det som skjer i Iran nå. Jentene står opp, og de blir skutt på. Det er det Shabana har snakket om i mange, mange år. Nå skal jeg lese opp det hun skrev i noe som jeg forstod mye. Jeg forstod ikke der og da når hun kom frem med rumpestøntet. Så skjønte ikke jeg det. Jeg kommer på jobb på restauranten den dagen, så ser jeg at det er kulehull i vinduene. Rundt hele. Over 18 skudd. Det er hull. Og de hullene hadde gått tvers gjennom vinduet. Det var greit nok, men de hadde gått tvers gjennom barskapet, eller det der barveggen. Og det er tjukk tre, altså. Det er svært hull i det tjukke treet. Det var kraftige kulehull. Og jeg husker at jeg ringte der, Shabana. Hvorfor gjorde de det, Shabana? Nå får jo det pakistanske jente enda tøffere. Da kan foreldre si, er det sånn dere vil bli? Skal dere vise rumpa? Og når du forklarte meg det senere, så skjønte jeg det. At det er reaksjonene som var feil. Det var en film som hadde kommet på den tiden. Gutten måtte konvertere til religion. Det var en norsk gutt som skulle gifte seg med en pakistansk jente. Det var kyssescene som ikke var regissøren eller filmskaperen fikk drapstrusler. Fordi at i den filmen skulle det være en kyssescene. Dette reagerte Shabana på. At man er så redd for kvinnekropp. Og da sa Shabana, hva er det dere er redd for? Er dere redd for kvinnekropp? Her, se på kvinnekroppen. Hun viste frem rumpa. Det er ikke noe å være redd for. Det som er ille, det er drapstrusler. Man skal ha frihet. Jenter, kvinner skal ha frihet. Men samtidig, hun vil ikke være en kvinne bare. Hun vil ikke isoleres til å være en kvinne. Hun vil ikke isoleres til å være en innvandrerkvinne. Hva skrev hun? I Fear of my big black eyes. Den vil jeg gjerne at alle skal google og lese. Min oppgave som komiker handler ikke om å tekkes innvandrere og nordmenn. Den er ikke oppstått takket være nordmenns nåde, og at tiden var inne for at innvandrerkvinner kunne komme på banen og være som dem. Men jeg er ikke som dem. Jeg er meg selv. Jeg forfekter menneskerettigheter på tvers av kulturene. Det er individets rettigheter og ikke etniske, religiøse eller kulturelle rettigheter jeg er talsperson for. Mediefokuseringen er ikke mer enn den andre mannlige norske komikere er eksponert for. Hvordan jeg bruker spalteplassen jeg får, står jeg fritt til. Det er ikke noe som har skjedd på nordmenns nåde. Det er noe jeg har jobbet for. Støntene mine provoserer, men ser du dem isolert, er de fortalt harmløse og likevel viktige i ytringsfrihetens perspektiv. Å kysse en av samme kjønn. Hun kysset, var det Valgeir? Ikke sant? Og det var tøft av Valgeir også. Ta imot utfordringen. Det sier litt om hvor langt religion har kommet til Norge. Det var tøft. Altså, å kysse en av samme kjønn, male fergene til landet du er født i på kroppen, løfte en mann og flere menn, mune, altså vise rumpa, like det eller ei,
Dette er virkemidlet i min politiske satire. Så skrev hun videre. Jeg ba kulturministeren opp på scenen og kysste henne. Her viste jeg til at det ikke er så kontroversielt at pakistanere kliner med nordmenn, all den tid det er så mange barn med en norsk og en pakistansk forelder i dette landet. Og se her, vi gjør det til og med offentlig på scenen. Men det som faktisk fortsatt har svart kontroversielt er dette, og det er derfor jeg viste rumpa. Når det ble så sterke og til og med voldelige reaksjoner på stuntet, og førte til så mye uttrykt hat fra det pakistanske miljøet, er fordi dette traff. Og ingen av arrangørene fra filmfestivalen eller produsenter av filmen kom med noen støtteerklæring eller sto sammen med meg i stormen som fulgte. Og jeg ble ikke invitert til filmfestivalen i Haugesund igjen etter dette stuntet. Så det jeg lærte av Shabana, det er å stå i det. Hun sto i det, hun dekket ikke. Hun var så klartegn for 15 år tilbake, mens jeg prøvde å finne ut om mannsrollen. Finne ut om hvordan jeg skal uttrykke religionskritikk uten å bli slått ned. Mens hun var helt klartegn allerede for 15 år siden. Så både som bror er jeg stolt, men også som en beundrer. Jeg er kjempestolt av hva Shabana har skrevet. Hun har vært en pioner, men samtidig var det noen som sa at hun er... Som de tidligere, hun er tidløs. Det er ikke noe nytt, altså å kjempe på menneskerettigheter. Dette er tidløs. Så hun er i samme materiale som folk tidligere, noen har oppfinnet, som har laget ting, la oss si alt fra lys til, som er til menneskehetens beste. Men hun ville jobbe for frihet. Hun er en kunstner, en oppfinner, som vil gå i frihetens spor. Og det klarte du, Shabana. Vi er så stolt av deg, og det er så godt at alle vi i dag her er samlet for å hylle deg. Det fortjener du. Og jeg har hatt lyst til å si det veldig, veldig lenge, at jeg er stor beundrer og er så, så stolt av deg, Shabana. Så gratulerer med prisen. Jeg er så glad i deg. Du ikke skal sitte der på deg, i hvert fall. Ja? Det er så hyggelig. Ja, det er hyggelig. Det er så innmari hyggelig. Da er det vår tur, da. Skal vi se for... Sånn! Klikker det nå? Nei. Ikke av deg, men av resten. Ja, altså, dette er jo storveis da, Shabana, og jeg må også bare henge meg på og gratulere deg først, og si at du er jo da prisgrossist, og har hevret av sånne priser. Det er ikke nesten den organisasjonen i Norge som ikke har gitt deg en pris en gang. Så jeg må jo sånn på vegne av Penn og sånn lure på, hva er spesielt med denne prisen? Ja. Folk har palmet priser etter meg. Ja, jeg har egentlig ikke skjønt hvorfor det er trollkjerning av pillaguri og Gud vet hva, men jeg må jo innrømme at denne prisen betyr spesielt mye, og det er ikke noe jeg har gått og tenkt på, og hvis jeg får den prisen så vil det bety ekstra mye, men mer sånn når du først får den, og forstår hva den betyr, og symbolet, og, ikke sant, den representerer, så den traff meg skikkelig, fordi at en ting er jo at man jobber i humor og satirens tjeneste, da, og har det egentlig stort sett ganske gøy, ikke sant, reiser rundt og får folk til å le. Men så er det jo et alvor der, ikke sant? Jeg har i hvert fall følt meg jaget også. Eller i hvert fall følt presset på at andre vil gjøre meg til et jaget menneske. Og det er jo det den prisen også viser, at man skal stå på. Og man skal støtte de som blir jaget uten noen logisk grunn, egentlig. Og egentlig imot folkeopplysningens. Da er en strålende takk for prisen. Da kan vi bare gå ned. Da hadde jeg ikke mye å si. Jeg er ferdig med plantepausen. Men da fikk jeg faktisk å skravle litt. Er det greit? Men altså, som Kjersti leste fra den begrunnelsen for Osietske prisen, nå så får du blant annet pris fordi på grunn av din satiriske klo, som en del av begrunnelsen. Og da tenker jeg på en kollega som en gang sa at ja, satir og satir, da er det svenske. Det er jo ikke noe særlig kunst å gå og drite ut folk, eller
eller le av folks dumme sider. Men det som er en kunst, det er jo det som er satire. Det er, enlig han, det der å holde opp et speil og få oss, ditt publikum, til å se oss selv. Det er det som går for å være en ordentlig satirisk vri og grep. Er du enig? Så samfunnet ser seg selv i speilet. For det stand-upere gjør da, vi har jo mye selvironi og skal bruke oss selv og livet vårt. Og det var jo også veldig uvant at kvinner med min bakgrunn gjorde da. Men det jeg gjorde, jeg viste jo, jeg så i speilet kjær, jeg. Oi, jeg er sånn! Ja. Og så begynte andre å fortelle, ja, men sånn så kan ikke du være. Så det var sånn som speilet mot seg selv. Men der må jeg fortelle noe, fordi at en av de, hva skal jeg si, tingene jeg pleide å si på scenen da, som jeg ikke, som ikke kommer fra meg, men som kommer fra en politiker jeg beundret veldig, og som jeg tilfeldigvis også er i, man kan si familie med, og det var den høyt respekterte Rubina Rana. Hun sa noe utrolig fint og sant en gang, hvor hun var jo en meget dyktig politiker og reiste jo rundt på politiske arrangementer. Og så ble hun spurt en gang om liksom, nordmenn som ikke var så vant den gangen da, til at fargede mennesker var i politikken, for å si det på den måten. Jeg føler at det er litt snålt å si sånne ting veldig 90-tallet, men hun ble i hvert fall spurt, hun ble i hvert fall spurt om, du Rubina, hvorfor har pakistanere så mange unger? Hvorpå hun svarte da, men du, si meg en ting du da, hvorfor har norske foreldre, nei, norske unger, så mange foreldre? Ja. Så det er det som skjedde da, når jeg begynte med, jeg tenkte jo ikke at jeg har en satirisk klo, og nå skal jeg ha satirisk klo, og nå skal jeg ta dette samfunnet. Man tenker jo ikke sånn, jeg bare reflekterer det jeg ser rundt omkring. Og fordi, jeg tror, fordi jeg gjorde de støntene jeg gjorde, så turte folk å åpne seg mer. Og det er en, jeg tror det må være en hemmelighet, som kanskje har gjort verdens eldste yrke så kontroversiell. Det er jo at nakne kvinner, da snakker folk. Da tror de kan si hva som helst, på godt og på vondt. De tror de kan være åpne hvis du har turt å vise deg hudløs, bokstavelig talt, men også uten klær. Så jeg opplevde at dette samfunnet åpnet seg på en måte vi ikke kunne gjøre i politikken eller medie eller de ordnede forhold. Men stand-upen var vulgær, men også en som så observant nok til at folk begynte å dele, og det ble materialet mitt. At det ble til satire, det må tiden vise. Men så er det sånn at ditt publikum da, altså vi nordmenn, vi er jo ikke kjent for å ha lett for å ta satire i det hele tatt, eller ironi. Vi er jo mest på den der blått til lyst humor-tøyse. Selvfølgelig, den koden måtte knekkes. Ja. Ja, men det er mange som har slitt med det, å gjøre det. Men så er spørsmålet, det er generelt et inntrykk av oss nordmenn, at vi ikke er så gode på satire, eller har så sans for det. Men hva er det spesielt med innvandrermiljøet, for eksempel? Vil du si det? Er det lettere å nå fram til satirikene der? Nei, vet du hva? Jeg tror ikke man kan tenke nordmenn og innvandrere, men kan tenke på hva slags samfunn har du levd i. Russerne, ikke sant? Jeg skal ikke si noe mer enn det. Tenk bare å si russerne. Men det egentlig skulle si var at etter at krigen i Afghanistan brøt ut for første gang, liksom, så ble det jo sagt at det er ingen annen by i hele verden som var morsomere enn Peshawar, som tok imot da flest flyktninger enn hele verden gjorde på den tiden, afghanske flyktninger. Millioner, liksom. Der var det mye humor. Så jeg tror hva slags samfunn du lever i, hvor mye motstand du har møtt, så kommer galgenhumoren, eller gallehumoren som vi kaller det i vår familie. Ja. Men du, altså, helt på å si, hvordan forklarer du, eller har du noen slags idé selv om holdt jeg på å si, hva som gjør at du når fram til folk selv?
dine egne, eller du har hørt masse av dine venner og familie og alle sammen også som har sagt at du har vært unik hele veien og, som du har holdt på. Men altså, hva er det som gjør, tror du, at du kommer bak og inn på folk på den måten? Har du tenkt over det noen gang? Din måte å kommunisere med publikum på? Jeg tror ikke jeg unngått å tenke på det, men jeg tror ikke jeg har noe svar. Ja, men, jeg sitter kanskje muligens folk her som har svaret. Jeg har ikke noe svar på det, men det jeg kan si er at jeg var veldig enig med det Morten Traavik sa her, er at jeg har vært redd for å bli gjort til ikon og helgen. Jeg vet ikke om redd er det riktige ordet. Fordi at, ikke det at man blir ufarlig, men man blir ikke tatt på alvor. Det vi har tendens til her i Norge er å gjøre alle debatter veldig personfiserte, ikke sant? Man blir mer oppsatt av personen enn hva er det som blir sagt? Og da har jeg brukt metoder, ikke sant? For, ok, se på metoden, se hva man gjør. Persondebattene som også har dette snevet av jag i seg da, når man begynner å jage personen, enten hyller dem av alle prisene, eller hater dem. Så de elsker for hatfeltet, men det er også greit. For jeg ville jo også vise det stønte med kroppsmalingen. Den kom jo ikke bare med at her er naken og malt meg med norsk lag. Det sto en veldig viktig titel for meg i hvert fall. Og det var en omskrivning av nasjonalsangen. Ja, jeg elsker dette landet. Det var ikke lov å si det på 80-90-tallet. At du elsker Norge. Og det, jeg klarer ikke å forklare hvorfor det ikke var lov, men det var tabu å si det. For du tilhørte ikke dem. Det var oss og dem tenkning. Så når jeg begynte, så en av de første spørsmålene jeg ble stilt av ungdommer, vet du hva det var? Ja, men hvem side er du på da? Hvem side er du på? Folk var oppsatt av det. Er du det, eller er du det? Bestem deg. Hvorfor det? Kan man ikke bare eksperimentere litt da? Og finne ut, her er det best. Oi, det var ikke noen side. Det ble en helt ny side. Men når du har vært ute etter blant annet å gjøre noe, og si noe, og kanskje bedrive en form for humor, satire, som har en effekt, som har en betydning, som spiller en rolle for en hel samfunnsutvikling, så lurer jeg på sånn latteren for deg. Altså, det er liksom litt tvetydig når det er veldig mye latter og halloi, eller ikke så mye latter og halloi. Når du vil. Altså etter hvert da, jeg var også nybegynner på mange måter, jeg hadde ikke noe miljø, jeg kom jo ikke fra noe kunstnermiljø eller fra noe lattermiljø, og vi har ikke alltid vært like flinke til å ta inn nye stemmer heller, så det var der vi mente at man måtte ha litt spisse albuer sånn. Men etter hvert så får man jo en regi da, ikke sant? Etter hvert så tenker man, blir man mer kjent med budskapet, man blir kjent med reaksjonene, hva er det folk forventer, vil jeg leve opp de forventningene eller ikke, så begynner man å ha litt regi. Her er en sak jeg har lyst til å belyse, hva har vært min metode, hvordan gjør jeg det? Så man begynner å tenke sånn etter hvert. Det gjør man. Så alt har ikke vært spontant. Det som etter hvert har blitt omtalt som performance art, har vært spontant. Jeg vet ikke selv hvor det ender, jeg kaller det intuitiv. Men så planlegger man jo litt, fordi la oss ta rumpestøntet da, jeg ble jo invitert. Ikke sant? Det kom spontant der og da, kanskje 5 minutter før jeg leste. Det som utløste var at jeg leste festivalavisen. Og der så sto han som spilte faren, konservativ faren, som var superscene i Pakistan, ble intervjuet av Haugesund festivalavis. Og han svarer da at kunst må aldri utfordre samfunnets moral. Han sa det uten å få et eneste kritisk motspørsmål i en film som handlet for meg om liv og død. Ikke sant? Og dette sier han i Ibsens hjemland, liksom. Uten å få noe oppfølging. Så når sånne ting skjer, så tenkte jeg, ok, da må rumpa fram. Hallo, liksom. Så har det jo ikke bare vært latter og moro heller, for å ta den kjempeinnsatsen med revyen på Stovner, som andre har nevnt her også i dag. Altså, det ble mye kjeft og motbør der også, og hvordan forklare? Det overrasket meg veldig, Kai. Ja. Det må jeg si, jeg har mye mer å si om dette som jeg ikke skal dele i dag, men Nei. Det overrasket meg veldig, fordi at
når du blir en slags veteran da, så hos meg i hvert fall så oppstod det et ønske om å dele det videre, lære det videre, få med ungdommen. Og når jeg hører at mange ungdommer på Sovner ikke visste engang hva revy var, og om utenforskap, så tenkte, og vi ble invitert, for jeg tror vi ble invitert for å snakke om ytringsfrihet på Sovner skole, for vi hadde store problemer med det. Så tenkte jeg at, ja, men da må jo de få mikrofonen. Hva hjalp meg? At jeg tok mikrofonen, grep ordet, skrev selv, hadde min egen regi, tekstforfatter, kostyme, design, alt. La dem få det, la dem erfare det, så får vi høre hva er det de vil si. Og de vinner jo søren meg nasjonal talentkonkurranse på revyfestivalen med 1000 publikummere. Hvilken boost skal ikke det dem? Kommer hjem ungdommer som ikke vet hva revy var engang. Og så blir vi slakta med. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke den dag i dag. Men jeg forstår at satire er kjempefarlig. Og kanskje enda viktigere i et land som har nå de demografiske endringene vi nå har. Det er veldig viktig. Viktigere enn noensinne. Og det var bare for å gi stafettpinnen videre til neste generasjon, liksom. Men for å holde oss i det landskapet med motbør og ting som har vært røft å hanskes med, jeg tenker på de forholdene har vært nevnt her av andre også, broren din blant andre, som var inne på dette med dine erfaringer med den organisasjonen mot æresvold, da, Født Fri. Der altså rett og slett Trine Skei Grande og Abid Raja, de dyttet deg vel ut for Holmenkollhoppet med 15 millioner i baklomma og ikke noe sikkerhetsnett i det hele tatt. Ingen sikring. Hva har den prosessen der sånn gjort med? Bare en liten korrigering først. Vi fikk da 5 millioner til drift per år, og det var det i 3 år. Så det var jo ikke sånn her, og for hvert år så måtte man jo levere rapporter, noe vi også gjorde. Spørsmålet, hva har det gjort med meg? Altså det var en av de, som Shaquille også var inne på, en av de sterkeste stormene jeg har vært borte i livet mitt. Det gikk inn på meg, på måter jeg enda ikke har bearbeidet. Og derfor kan jeg heller ikke si mer om det. Men det førte i hvert fall til at jeg har sett sider ved det samfunnet jeg overhovedet ikke kjente til før. Jeg har sett former for sosial kontroll jeg ikke har sett i andre miljøer enn det jeg da hadde blikk for og erfaring med. Jeg har heller ikke visst at hvordan byråkrati, departement, regjering og myndigheter, hvordan disse mekanismene egentlig fungerer, for jeg har vært opptatt i media, folkeopplysning, jeg har vært i kontakt med folk, ikke med myndigheter på denne måten i det hele tatt. Og det jeg har sett, skapt dyp uro i meg. Det har preget meg veldig. Samtidig så har jeg jo stått i det. Jeg har sovet hver natt. Jeg har stilt opp i hvert eneste intervju. Jeg har hele tiden sagt i samfunnet, jeg er her. Hvor er min rettssikkerhet? Jeg trodde ikke at en alder da av 45 år, etter å ha vært offentlig aktiv i Norge i 25 år, at jeg skulle stille spørsmål om min rettssikkerhet. Den situasjonen, det gjør noe med fundamentet du står på. Det gjør noe med at du begynner å tenke, hva slags land er det jeg bor i? Ikke sant? Når du hele tiden har kjempet for å ikke være en fremmed, og så plutselig, det kunne ha skjedd hvem som helst. Og det begynte jeg å undersøke. Og det jeg har sett er såpass viktig, at hvis jeg hadde hatt krefter, noe jeg skulle ønske jeg hadde, så ville jeg jo belyst det mer. Men så kom kreften. Og jeg kom i en situasjon, og er i en situasjon, hvor alt jeg har lært, alt jeg har sett, alt jeg har erfart, må brukes nå for å bli frisk, for å overleve. Og der er der jeg har håpet. Den dagen det skjer, den dagen jeg kan vise at det valget tok jeg nå, så kommer jeg tilbake. Og da skal jeg belyse de viktige sidene jeg har sett på knusing av ytringsfrihet, men også hvordan mennesker kan miste rettssikkerhet, også selv om de ikke er innvandrere i dette landet. Det gjelder oss alle, det gjelder fremtidens Norge, det gjelder hvilken arv vi vil gi videre til vår neste generasjon. Dette er viktige ting. Dette handler ikke om meg. Det handler om hva som ble gjort, og hva som kunne skje i dagens Norge, som er og burde være uakseptabelt for oss alle. Vi må finne ut av det, noen andre må grave. Tusen takk. Oh, ja.
ikke sånn. Vi kunne fortsatt og fortsatt, Shabana. Jeg pleier å si pratepause. Men jeg bare sier, jeg også gratulerer. Lykke til videre på alle måter. Og tusen takk for praten. Yes. Her har du mikken. Sånn. Hvis jeg bare fikk litt vann. Det er på vei, ja. Isbiter er tingene til halve, Espen. Oi. Hva er det jeg skulle si for noe? Nei, jeg bare kødder. Sykehushumor. Denne sangen her, etter å ha hørt på Om Namah Shivaya og var i litt spirituell hjørne, spirituell romantisk hjørne, så sang du en annen sang, Petter. Har ikke isbiter på en bar? Det kaller jeg posisjon. Har ikke isbiter? Her er isbiter! Fantastisk. Jeg liker denne festen. Jo, den sangen er veldig knyttet til håp, da, fordi at det så virkelig mørkt ut når du får en sånn beskjed. Da. Altså, dere kan forestille det selv hvis legen kommer til deg plutselig over natta, liksom bare sier at «Hallo, du har 2 måneder igjen». Og du hadde lagt 1000 planer og var på full fart i en retning. Og så finner jeg håpet da. Altså, jeg tror alle skjønner at det er ikke lett. Jeg sier at jeg har funnet håpet, og jeg har tviholdet på det. Men man dyrker det. Man må jo dyrke det. Og så er det en sang da som vise meg det lyset. Lyset inni oss, som vi alle kan gjenkjenne. Lyset, lyset. Så det er en fantastisk sang, og den hører jeg på hver gang jeg trenger. Hver gang jeg trenger. Ok, du setter meg. Nei, jeg skal sette meg fort ned. Ok. Denne sangen er vel egentlig litt inspirert av både Maya og Hopi-profetier. Og heter Darkest Before Dawn. Og Shabana var med i studio hos Leif Johansen der, når den ble spilt inn. Og det var i mai. Det er 1,5 år siden, det. Det er bra jobba. Darkest before dawn. Det er alltid håp. Musikk
and war, destruction of nature, shaking of the earth, the end of the cycle, the end of greed and fear, milestones of time, we have come to the point of no return. Oh, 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 oh. Applaus til min gjeng med internasjonale toppmusikere, The Gratitude Band. Sånn synger vi grisebønner i Sønderjordland.
Dere, da er det slutt herfra. Det er bare å fortsette å glede seg over satiren, ironien og vise rumpa, om man vil det. Takk for I dag.